Hei og velkommen til en ny Kasper på kjøkkenet. I denne episoden her så blir det ganske enkel mat på grunn av at jeg er alene hjemme fordi kjæresten er på ferie. Så jeg tenkte å lage en annen variant av pasta og kjøttsaus, og jeg kommer til å bruke en slike. Det eneste jeg kommer til å gjøre ekstra er å skjære opp løk og legge det oppi. Dette er en veldig enkel og grei måte å lage middag hvis du er alene hjemme og da ikke orker å bruke så lang tid. Så la oss egentlig ta og begynne å skjære opp løken. Jeg har jo satt det på plata med vannet sånn at spagetten skal jo kokes. Men i mellomtiden så tenkte jeg å skjære løkene for å tilsette det lille ekstra oppi i denne her pasta og kjøttsaus. Greia da. Så det jeg pleier å gjøre er å skjære da løken i to, som dere vet. Jeg pleier også å prøve å skjære så tynt som mulig. Det er ikke så farlig for meg om det her blir så store biter, fordi jeg liker egentlig å ha ganske store biter når det kommer til løk og sånne ting. Men ettersom at det her skal prøve oppi kasserollen, så skal jeg prøve å gjøre så lite som mulig. La oss bare skjære rett over sånn her. Så blir det litt litt tynnere. Så tenk at dette her vil være greit nok. Tar jeg det her til siden, så skal jeg ta og hente litt chili. Jeg har jo sånne chili, nå har jeg begynt å skjære opp litt der, men når du kjøper de chili her, vær litt forsiktig, for de her er ekstremt sterke. Det er ikke sånn slik, altså den er ikke sånn når du kjøper i andre butikker, altså det finnes, du får kjøpt den her i vanlig matbutikk, men i vanlig chili sånn er litt større, altså, sånn er en standard chili som man kaller det. De er litt grann svakere enn de her, så vær litt forsiktig. Så det jeg kommer til å gjøre nå er egentlig å starte med kjøttdeigen. Nå er det ikke lenge til at vannet koker, som jeg ser. Så jeg bare legger det opp i kjøttdeigen slik. Jeg bruker jo nå denne gangen her en helt vanlig stekespade. Jeg har brukt noe som heter en hacket. Men i dag så følte jeg for å ha litt større biter. Så da bruker jeg helt vanlig stekespade. Flytter litt på kjøttsausen. Er det greit nok, sånn at jeg får litt bedre plass å jobbe på. Ettersom at det koker på andre siden her, så får vi ta og legge opp i litt pasta. Så la oss snu litt grann her, slik at dere ser litt forskjellige ting her. Nå er jeg koker her, så må vi ta og velge hvor mye pasta jeg vil ha da. Jeg pleier alltid å ta for mye enn for lite, så jeg deler de to. Jeg er veldig glad i kjøttdeig generelt, si om det er taco, eller pasta, kjøttsaus, lasagne, og videre. Jeg vet ikke hvorfor, så lukter det også godt i samme slengen, synes jeg. Og så er det så veldig mye man kan gjøre med kjøttdeig. Nå har det blitt litt mer stekt her, det er litt rått igjen, sier jeg. Og derfor må vi prøve å blande ut det her så godt man kan. Før man heller opp i godeste sausen, eller kjøttsausen kan det kalles. Og så pleier jeg å ta litt vann oppi den her. Slik har vi tatt litt vann, pleier jeg bare å riste godt. Og så bare heller jeg oppi. Og da kommer det til at jeg må ta og blande det her så godt som mulig, fordi jeg vil gjerne fylle ut kjøttdeigen med sausen, ikke at det blir sånn som det er nå. Ikke en melding som du hørte, men sånn er det med den saken. Når du har tatt og rørt rundt dette her godt, så skal du skru ned platen som du har gjort nå til 4. Da skal det egentlig bare stå og godgjøre seg. Før du kan tilsette da, det du skal ha med løk og eventuelt chili som jeg har nå da. Da har jeg latt den putre litt grann, da putter jeg oppi det siste som trengs å være der, som er løk og chili. Når du har blandet det her godt rundt, så kan du skru ned plata til 2, og da skal det egentlig bare stå der til pastaen er ferdig kokt.
litt søl og litt ting det hører til, så sånn er det med den saken. Kan ikke alltid prøve å holde det så rent som mulig. Da tenker jeg at jeg har klart å blande det her så godt jeg ønsker å ha det. Skal jeg ta og bare egentlig ta og skru den til 2, og så er det bare å vente til at pastaen blir ferdig. Da var maten ferdig. Alt jeg trenger å gjøre er å egentlig helle ut vannet fra kasserollen som pastaen er i. Jeg håper dere likte denne videoen her. Hvis du gjorde det, ta og like videoen eller hashtag topoppsideplassi. Kommenter nede i kommentarfeltet til nye ting jeg kan lage. Og har du ikke abonnert, så er det bare å gjøre det, fordi da setter jeg stor pris på det, og du kan bli en del av linselystene. Så snakkes vi til en ny video. Ha det bra!